er varmt og fint på ferieøya Gran Canaria. Her arrangerer det norske ukebladet Fri og Før hvert år finalen for Face of the Year, eller årets fotokjør, som det heter på norsk. Men øya Gran Canaria, like utenfor Afrikas vestkyst, inviterer ikke bare til fritid med solskinn og bading. Paris har sitt latine kvarter, og Las Palmas har Catalina-parken med sitt yrende folkeliv. Her oppleves fortid og nåtid i genuin forening. Her får man god kontakt med en vennlig lokalbefolkning, som så gjerne deler sin tid og kultur med oss nordboere, og gir oss anledning til å oppleve sydlig varme og sydlige sysler. Men hovedårsaken til at vi skandinaver finner veien ned til Gran Canaria er selvfølgelig sol, varme og 22 grader i vannet. Dette er Jardin del Sol, et avskjermet boområde inne i byen Playa del Inglés. For feriegjester som ønsker å bo midt inne i et pulserende byliv og samtidig nyte ferien i ro og mak, så er dette et av Gran Canarias mange utmerkede rekreasjonssteder. Lenger syd på øya ligger Puerto Rico, det mest solrike stedet på hele Gran Canaria. Inne i dalen og helt ned til havet og stranden ligger et stort område med bungalower og leilighetshus. Et av de mer attraktive områder er Revolly Playa, strategisk plassert i et hageområde med Puerto Ricos strand bare et steinkast unna. God mat behøver man ikke gå langt for å nyte. Revolly Playas restaurant er viden kjent for sitt utsøkte kjøkken. For åpen grill tilbredes den typiske spanske retten paella, komponert av safranris, fisk, skalldyr og kylling, en herlig lunsjfristelse. Mens de voksne nyter maten på bassenkanten, er barna opptatt med sitt. For å kunne gi barna et trygt og godt ferietilbud, møtes de i sin egen bamseklubb. Her treffes de minste fra 4 år oppover, og opplever en masse moro med mange nye venner. Gran Canaria en uke i november. Høydepunktet for 12 norske jenter som deltar i modellkonkurransen Årets fotofjes. Hvert år arrangerer ukebladet Se og Hør og Starthur fotokonkurransen. I år kom det inn mer enn 3000 brev og bilder. Jentene som ønsker å delta trenger ingen modellerfaring eller proffe motebilder for å melde seg på. Det arrangøren er på jakt etter er jenter fra hele landet som ønsker å prøve seg i modellyrket. Årets fotofjes er en internasjonal modellkonkurranse som et av verdens største modellbyråer Elite arrangerer. Det er Elite i New York som plukker ut de 12 finalistene. For den som har et ønske om å bli modell, kan dette være et fint springbrett videre. Ved tidligere finaler har flere av jentene fått modelltilbud både fra New York og Paris. Telling me in tears and all.
Altså, bak der kom, prøv da. Kan gjerne komme ut på siden her. Ja. Kom her. Ja, vel. Det fin. Å, blir jeg, ja. I ferielandsbyen Bahia Feliz finner vi de 12 finalistene og resten av teamet. Alle forbereder seg til den store kvelden med moteshow og finale i Fotofjes 88. Den svenske koreograf Helene Arnesen har et profesjonelt og myndig grep over det hele. Du skal bare dit, og du skal dit. For det ser mye snyggere ut når du gjør denne takten. Just de her greiene. Nå, tre, og bare gå, to, tre, fyr. Och sen vänd igen. Stanna lite längre på det här. Sen gå 4 steg igen. Och sen vänd ut till publiken innan ni går ut. Så att ni kommer ända hit ner. För att ni har så mycket tid. Ja. Noen korte timer senere har finalistene kledd seg opp med spanske kjoler, men oppleves likevel som en kontrast til øyas befolkning. Det foregår en hektisk aktivitet med scenerigg og oppbygging av kulisser. Men været rår ingen med. Noen av jentene finpusser de siste dansestegene og sceneanvisningene, mens andre påser at moteplaggene sitter som de skal. Regnet er jo fint å ha det. Jeg tror ikke det blir så veldig mye regn nå. Jeg tror vi har fått det vi har fått. Nå går skyene veldig fort. Alle er nervøse og spente foran den store kvelden. Jentene skal ikke bare posere foran en kritisk jury. De skal også underholde nærmere 2000 gjester som er invitert til hotellet. For kveldens vinner er ikke Gran Canaria siste stopp. Høsten 1989 skal hun delta i den internasjonale finalen som går av stabelen i Rio. Thank you.
ska ta. Men vi kör om 5 minuter. Det gäller att ge benet till oss. Okej? Ja. Ja, kom. Det like før dere skal inn på scenen. Hvordan føler du deg? Hvordan tror du det kommer til å gå? Jeg nervøs, og når jeg kommer på scenen så glemmer du det, og bare håper alt går bra. Nei, jeg gruer meg ikke nå, men det blir kanskje annerledes når jeg kommer på scenen. Det er noe som slapper av, og jeg ikke så veldig nervøs. Så, men jeg tenker ikke på at det sitter veldig mange mennesker der. Nå ser jeg ikke heller, så. Jag jobbar som koreograf här och samarbetet har gått väldigt bra tycker jag. De har jobbat väldigt hårt och de har haft mycket att göra och jag tycker de har varit väldigt flinke och jag hoppas att det kommer gå bra ikväll. What are you looking for when you're choosing a model, and who's your favorite tonight? I think it's always the same thing we're looking for. Someone obviously young, tall, healthy. Fashion is more and more towards these very masculine, healthy bodies. So that's what I've been looking for these last 2 days. I have a favorite, of course, but I'm not going to tell you. That looking good is against woman's lib. I think the whole point of the women's liberation movement was for women to be able to do what they want when they wanted. And I don't think that it's, I think it was badly understood if people thought that women's lib meant that women had to be ugly. I think that was never the point. I think that it meant that women, if they want to be beautiful, they can. If they want to feel and do what they want and obtain the jobs that they want, they should be able to. I don't think that is in conflict at all with beauty. Give it all to him, and he makes me feel complete. But it's not just the love of it. We have to be so discreet. We hesitated a long time, and finally we came up with Nina Gusia. Sminken rant, var det så overveldende og så overraskende å vinne, Nina? Ja, det var det. Det var absolutt overraskende. Jeg hadde hun som kom på andreplass, og jeg var sikker på at hun skulle vinne. Så jeg fikk helt sjokk.
Hvordan har konkurransen vært mellom dere jentene? Ja, vi har hatt kjempegodt samarbeid, og det har vært veldig gøy. Og vi har vært innmari greie mot hverandre, og vi har jobbet kjempebra sammen. Oh,